Shetlands Larsen, av Fridtjof Saren. Leif Larsen ble verdens mest dekorerte sjøoffiser. 52 ganger seilte han som skipper over Nordsjøen mot Norge, mellom 1941 og 1945, og satte i land agenter, losset våpen, la ut miner og tok med agenter og flyktninger tilbake til Shetland. For å lese mer om boken, klikk linken under.